fått føle konkurransen fra Remi Li og tidligere Elverum-spiller Sandell. Han ikke like fremtredende. Noe kan jo ha litt med skader han har vært igjennom også, men han starter her da. Så ser vi da lag Egypt her. Ja, sterke skytter i bakspillerposisjonen der. Omar en av de, Said en annen. Kjører jo en diagonalpasning som ute på venstre kanten. Svarer opp, veteran i mål da, Het Avi. Plukker det første fra Nederland. Slykkes i den første avslutningen. Skritt. Men, ja, det var kanskje det. I Afrika. Det gjør et bytteangrep fortfar da. Stopp, og så skal temposkiftene komme da. Slitt litt med å få tak i tvillingene fra Steinen. Vi ligger den da på høyrebekken i stedet for Kai Smith. Kommer helt inn på 6 meter, er alene i duell med målvakt nok. En av de som har vært med lenge for Nederland. Ikke helt inn, keeper helt utspilt, men treffer da via bakken og tverleggeren. Raske ankomst med en ram. Ramsad som forsøker seg. Sliter litt med å få det tempo etter å sette det presset på det egyptiske laget. Redningen fra Ravensberger. Høyde. Det er muskler, mye å stå imot. Så skal han bruke farten sin av Luke Steins, blir stoppet. Prøver å presse gjennom den i midten. Han må få et større balltempo og en større ned. Rett i blokka med den veldig. En av toppskårene til Nederland i igjen. Temposkiftene kommer da. Og prøver å finne linja. Fant en motspiller i sted, og da er det tilfeldig der med en gang igjen. Og det er en strålende kontring. Utnytter da den innspillsglippen fra Omar. Ja, skal vi, hvis han har telt riktig, skal det være den passningen og avslutningen, ja. Nederland har kommet bakpå med 0-2, har utlignet. Løkter da ledermålet. Får den inn til linja, blir tatt der Benghane. Straffet inn, som står på 7 meter nå. Hat-trick, men det var i hvert fall et hat-trick. Det er Sein helt på egen hånd. Tror ikke, hverken fra Sein eller Elmasri. Og så da! Oh, oh, oh. Ja, det. Søker, spiller seg mot passivt igjen. Så er det stolpill Eldera, får ingenting. Får bare en kontering imot. Klassekontring, men... En av dem som kommer helt alene. I avslutning, den er bedre av Omar. Her, 13.000 på en oppkjøringskamp. Danskene elsker håndball. En god 12,5 minutt. 6 skåringer, 3 til hvert lag. Ikke veldig mye. Litt mot normalt. Ai, ai, ai. Kai Smith erstatter Nils Fersteine. En perle av en avslutning. Ja. Gjennom disse Al-Ali topplag i Egypt. Det er på å spille klubb-VM her. Fått overblikk. Ja, henger lenge. For fitta ut Ravensbergen. Det er en solid variant der, Hessa. Her har vært det. Kommer frem på det de skal, men igjen. Så får han gå opp for lett. Ja, bommet på det første. Har satt i 2 distanseskudd. Alice her, der kommer han til sin arena, så etter en ballvis og en bom, så... Håper han blir husket for en del andre ting også, men han var en av de to som bommet da. Oi, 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 Fersteine! Gjør Sandal Kaisvits mindre mål, det var en tredje. Det var her og fått litt juling. Fart i kontringen. Veldig bra! Begynner han med Kaisvits ute. Han er forslag nummer 11 hos Nederland. Der gikk det fort, der gikk det fort. Strålende spilt, Adel som er sist. Unge HTP da, inn som playmaker, Lemko-spilleren. Fersteinen fortsetter også. For det å komme seg hjemme om, kickstarten der, Egypt. Fersteinen gir seg ikke, der kommer han rett i blokka. Og akkurat den vurderingen. Det var rett i kontraen også. Men så blir det bom da for Masin Reda. Kommer til 2015. Sendestart på TV2 direkte og play. Fra 20.
to prestasjoner. Stabel. Venter du. Nydelig spill. Denne gangen gjør han hjem oppkjøring. Fint. Sist av det av de andre som har kommet ut på nå. Da følte han ikke med Tim Klassens. Abdo med Kairi. Og Ramadan på høyrebekken. Her Omar starter. Jobber inne på linja. Skaffer Egypt en straffe der. Spørsmålet først, ja. Sand, en fin variant på den første fra 7-metersmerke. Bra variant. Ute så har Nederland gått fra pluss 2 til minus 1. Isos Sloiters. Ja, kom fort. Petler møter dem i Tyskland også. Kommer til å krysse i hovedrunden. Det blir et nytt møte med Iso og Sloiters. Herlig trikk til deg. Jeg tror Staffan Olsson gjerne skulle hatt han med, men det er klart 4 pluss 2 mål i posisjon. Nå blir det mål der og faktisk. Triller så vidt over linja der fra turneringen på Sotra. Fint spill. God redning av. Nydelig. Man ønsker å ha det. Kroppal kan sette fart i kontringen. Ia Veisberg spilleren inne. Nummer 45. Jeg leter litt i grann for enkelt, men heldig. Spilt en vekk med linjespiller. Nå ramler den til HTP. Her gått en rull med teip på de åtte andre. Suser av et skudd. Fantastisk! Banen får det trøkk i det skuddet. De følger ikke med. Nei, det er altså fanteri. Nekken suser. Denne tar... Velger å kjøre den. Lurer den inn. Akkurat nok sekunder. Akkurat ikke godt. Ikke noe går alldeles galt for de to lagene. Da blir det gjensyn med Luke Steinsfeier. Takk også inn i bekkrekka. Rullerer mye da også Egypt. Stada som også avsluttet første omgangen. Luke Steins skårer til sted. Bryter han gjennom og slipper den til linja. Der ligger en ordentlig suser. Går sus gjennom publikum i arena. Seif El Dera. Bra skytemål som storebror spiller i ungarske Vespere. Spiller seg til en fin åpning. Har tilbake da på høyrebekken for Nederland. Det er i bort ballen. Ja, rett og slett. Stolpe ut da. Setter fart i kontringen der. Seif El Dera. Stolpe ut der også. Engasjerer, drar. Tredje. Den går via Ali. Peker han på nesa, om ikke den traff ansiktet. Men den gikk vel ikke. Rett Kolstad-spiller, Magnus Abelvik Rød. Mikael Appelgren da. Mari Elverum er den som skal. Bra spill. For sin første redning. Flere da kaster kan sette fart, hikker litt rundt seg, så setter han fart på føttene. Finter ut i kant. Tre lange skritt. Der spiller Yahya Omar på nummer 5 inn også. Kairi er tilbake. Nummer 17 her. Ja, enkelt. Virkelig tilbake. Det er en mindre enn Nederland forsvaret, men det der virker veldig enkelt. Først har han mislykket innspill.
Det veldig tydelig. Ja, lynras venstre kant da, som snapper opp den og dytter den I det åpne målet. Ahmed Hesam som oppfatter den. Og det nok et norsk lag uten flere av de beste, men likevel. Den passningen der til Luke Stikes. Den... Elling får sin andre redning. Kraftfullt gjennombrudd. Og dommer står godt plassert, mener at den har vært over. Seif Eldera får... Det på håret, men det Med Abdelhak, Nimspilleren på høyrebekken, kommer gjennom fra venstre og kommer såpass gjennom at det blir en egyptisk straffe. Første duell. Sanad, ja, tar returen da etter at Versteinen stopper det første. Nim har tatt flere av dem, Sanad en av dem. Den får pingen litt mot. Frekt. Herlig spill av Egypt. Nevnte lillebror Indera. Oppsal. Utfordrer mye. Det var ikke noe dikke der. Ikke noe tull. Ingen verdens ting. Han kan... Sette bak igjen da. Ja. Gikk bra med på høyrebekken for venstrebekken. Bayerns. Kommer den første skåringen for Nederland. Der faktisk Egypt. Det sterke med forsvarsspiller I kroppen. Vi får se da. Nederland får en straffe der. Den feltet. Samme som Omar. Ikke noe dikket der igjen. Bare rett I mål. Spiller seg til en fin mulighet her. Bare den. Feiler. Feil gjerne. Står ned I feltet, og så følger han ikke med når de kommer tilbake, men reddet av først. Gilt. Vi skal forsvare titlen. Vi har ball. Fint spill, og det jo en lekker avslut. Nok en gang, lynrask I ankomsten. Nok en gang. Børsteiner, og han fortsatt blir hjemme I nedlaske. Blir lurt. Meget aktive. Smart der da. Jørgen Smits. Ikke spesielt god passning fra grenen heller. Kokter der, og så det kontering rett I mål. Publikum. Den smart. Det sine andre. Minuten av åpningskampen I Golden League, så det 25-25. Donerer jo laget da, og bruker mange spillere, Staffan Olsson. Det en av de. Utreis bare halve omganger, og der kom Bjørn Smith sin første. Sjelland for dagen. Steinen får en hånd på den. Danmark møter Norge etterpå. Fin håndball. Fini. Oi, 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 kraftfullt lydraskt. Kommer det to minutter også. Kan så stå. Tar inn I trøbbel. Og der kontering. Kjører med målet åpnet da. Da blir det lett. Han jobber overtalsperioden. Bjørn Smits. Har den ene I Egypt da. Nummer 17. Bra overtalsspill. På benken. Da unge Hotepen kjører showet. Så det perfekt. Ja, det akkurat det. Det var ikke hele forklaringen, men litt av den. Kikker ned, Alex, vi tror han har stoppet igjen. Ja, han var godt inn I feltet da. Spiller mot passivt en eller annen. Ah, det bra.
Så var Omar tilbake på skåringslista. Spissvinkel. Gikk ikke bra heller. Jeg har gitt folk noen erfaringer, noen referansepunkter. Og disponert laget godt, det fint. Ja, der var vel spilleminuttet. Adel firemålsskårer. Hjelper det lite. Der kommer armen opp. Tålmodighet til dommerne var brukt opp. Så kommer feilpassningen. Smith for å hindre den ankomsten. Får en mulighet der da. Redusert stopper den siste. Egypt hadde nok fått denne seieren uansett. 30 mot Egypt. Ja da, bytte